Ja! Sonja, Füllfacht! Ja, c'est bon! Ze ziet dat dus toch niet, toch? Ja, een groepje. Ja. Kadook. Bob, kom. Ja. Je ze koekt. Ça go. Ça. Deck. Ja, selvfølgelig skal jeg ødelægge resten. Du må lete da, vet du. Ja, du må jo finne alle sammen. Hej Bob. Fantastisk bra tur idag. Kommer hver gang jeg roper på han. Utrolig bra. Nå er det tid for en liten superbelønning. Skal vi se om han kommer idag. Kommer han denne gangen da. Bob, kom! Ja! Se her. Sånn, ja, sitter fint. Se her. God bit da. Yes. Du får lete etter de her. Om du klarer å finne de. Det mange. Ja, det 5 stykker. 1, 2. Ja, 4. Ja, det kom vi. Jeg fant jo alle sammen. Slik du. Farlig hund. Stor, stemme farlig hund.